Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er vi tilbake med en splitter ny video. Og jeg har tatt og lastet ned et Minecraft survival map som heter, skal vi se nå hva heter egentlig det her. Det heter Cursed Island Survival. Altså, jeg har likt å kalle serien for Den Magiske Øya, for liksom den her øya som jeg står på nå, eller som jeg er på, den er forbannet. Ok, så det er jo egentlig ganske sweet. Så jeg tror det her kan bli en ganske spennende serie, så vi tar bare og starter i gang. Ok, vi fikk litt arrow, så fikk jeg en bue, litt ball of enchanting, instant health, et sverd, elden pickaxe, stone axe, litt mat, det er alltid supert, og goals, altså litt mål og sånn. Nummer 1, vi skal ta og bygge et hus, vi skal finne en diamant, vi skal crafte 3 kulleblokker. Vi skal finne den forbannede hula, den forbannede hulen, den magiske hula, kanskje det. Finne gresskarmannens hjemmested, og finne det hemmelige biblioteket. Og lag et full sett av jern og diamant. Rustning og diamantverktøy. Ok, så det var egentlig alt sammen. Jeg kommer garantert til å lage flere goals, eller flere achievements vil jeg kalle det. Jeg skal sikkert ha mye mer å gjøre, for det her kommer til å bli en veldig, veldig stor serie, og jeg har gledet meg veldig, veldig, veldig masse til å fortsette. Alright, men det er sweet. Jeg så også det når jeg lastet ned mappet, at du skal liksom ikke forlate denne øya her, så du liksom, nå er jeg på øya her. Nå er jeg på øya. Så yes, jeg skal ta og samle litt denne vete, for at vi trenger vel kanskje mat før eller siden, veldig, veldig snart. Det er jo sikkert, vi har litt epler nå, men det kan være greit med å allerede begynne å samle inn litt seeds, så vi får muligheten til å samle inn mer mat. Så det er strålende. Så skal jeg gi meg ut på dere trærne som bort der, så skal jeg lage en træfarm. Tenker jeg blir en veldig, veldig fin og rolig start på serien her, så... Men dette kan bli veldig, veldig spennende. Det kan det. Jeg håper virkelig at dere tar den like godt imot som dere Zoon, for Zoon vet jeg er en veldig populær serie, og jeg skal prøve å få litt sånn Zoon-preg på det her. Kua og... esla. Ok, vi har jo selvfølgelig ikke noe... Nei. Selvfølgelig så har vi ingen, så har ikke vi noe spade. Så vi kan ikke grane ned. Ok, vi må bare ta og lage et lite hull her. Må vi ta og styr. Skal vi se her nå. Du må ikke stikke av, kua. Du må ikke stikke av, kompis! Du må ikke du, ikke vend ryggen til meg. Ikke vend ryggen til meg. Kom hit, din ku. Kom hit nå. Skal vi se her nå. Sånn, der da. Veldig, veldig bra. Veldig, veldig bra. Nesten trodde du hørte på meg. Dum ku. Dum ku. Der ja, sweet. Ok, og så er det Aslan. Jeg har ikke noe saddle da, så det... Jeg har ikke noe ting for å ride av meg, så det er jo egentlig litt pen. Jeg har faktisk 3 kuer, og det er jo supert. Det er jo strålende, så bør jeg lage en farm av det. Skal vi se at du beklager? I'm sorry, my friend. But I had to take your life. Ok, så vi fikk da i hvert fall 1 sapling, så vi har muligheten til å lage oss en træfarm. Det er kjempebra. Men hvor det skal bli træfarm og hus og hele pakka, det er jeg veldig, veldig usikker på. Det er jeg super usikker på. Så jeg tenker nå egentlig å lage noe automatisk, egentlig, men da må jeg jo ha redstone og hele pakka der, og det har jeg jo selvfølgelig ikke enda. Så jeg har fått hugget ned en del trær her nå, og jeg ser det begynner å bli natt. Så det jeg tenker jeg skal ta oss og gjøre nå, enten så må vi gå opp til flagget der og hente ned litt ull fra det, eller så må vi finne noen sauer. Og er det noen sauer her, så blir jeg veldig, veldig glad hvis det er det. Men det er jeg veldig, veldig nysgjerrig på, å se om det er egentlig sauer her. Om det er spående sauer eller andre dyr, det vet jeg ikke, men jeg håper det er noen sauer her. Der vet du, der er det griser og en skeletten. Skal vi se. Hallo gutten. Nei, jeg så skyttet grisen. Søren, det var ikke det jeg skulle gjøre. Kom her da, kompis. Kom her da. Der ja. Sweet. Alright, piggies. Kom her. Vi må bare få av ned hullet her, sammen med kyllinga nå. Ok, hvor ble det av han som stakk av? Han stakk sikkert av han. Ja. Rip. Du. Se her, ja. Kom her da. Der ja, flink, kom igjen da. Chickens. Nei, ikke bra. Au, søren nå. Skal vi se, det der går ikke, det der fungerer ikke. Jeg må ha den mot den der, oi, i svarteste. Altså, jeg er mer redd for han der med han der jernsalde der. Jeg er ikke så redd for de andre han, men...
Søren, hvor er det for han der med jernsålet? Han er sikkert superkraftig. Skal vi se, de har jo ikke en nubbersjans mot det hele, vet du. Jeg har bare tre sverd, de har ikke en nubbersjans. Ja, men det er bra, det er flott, det er flott. Det er fine saker, fine, fine saker. Skal vi se, nå stakk sikkert... De stakk av jo! Hallo, det er ikke artig! De stakk jo av! Det var ikke meningen. Det var jo også overhovedet ikke meningen. Nå må ikke du stikke av, kompis. Nå må ikke du stikke av. For nå skal du ned i hullet her, altså. Nå må ikke du ta fint på å stikke av. Søren, altså, hvorfor står det tre ved, ja? Kom igjen. Å, herregud, jeg vet ikke hvor langt jeg skjønte å bruke på det her, altså. Å, få noen dyr ned i et hull, det vet ikke jeg. Nei, du må ikke du stikke av! Du må ikke du stikke av! Slutt med det! Jeg gjør dem til bacon. Ha det! I det der forbannet hullet. 3 weeks later. Veldig bra, veldig, veldig bra, veldig bra. Supert, du er en flink gris. Det var nesten så jeg gjorde til bacon. Det var bare nesten. Det er en søv, her er en søv, her er en søv. Men det her er jo umulig å gjøre hvis jeg skal ta og fortsette med så mange monstre etter meg. Å, dæven. Det her er det vanskelig, ja. Jeg har en pil i ansiktet. Jeg har en pil i ansiktet. What? Jo, brorsjøen. Hva skjer da, bror? Ja, mann, bror. Hva? 360? Skal noen skoppe meg? Kom igjen da. Er du med face eller? Nei, det vet jeg. Ok, vet du, jeg må bare ta og prøve meg. Bare blokke meg opp her og få litt ulle, ass. Dette går ikke. Jeg merker at dette går så absolutt ikke. Og der. Supert. Da fikk vi 3 av dem. Jeg har lyst til å ta livet mitt når jeg skal prøve å lage en bra survival. Ser du? Din nisse. Nå er ikke du og kom noen. Så har vi 2 til. Å, herregud. Dere er så slem! Ok, vi lager et craft table. Standard crafting. Nå fikk jeg altså achievements. Et av goalsene også skal være liksom fullfør alle achievements. Det skal også være en liten achievement. Skal vi se, får vi bare legge oss og søve her. Det er veldig mange mob som spawner her nå, altså. Når det er bare en øy. Da er det... Oi! Steike, hvor kom du fra, kompis? Hvor var det du kom fra? Vet du, vi må bare begynne å lage oss mat. Vi må bare begynne å lage oss litt brød. Rett og slett, det er det eneste vi må gjøre nå. Fordi at vi trenger brød, ser jeg her nå, for noe mye blir tom for epler. Jeg har selvfølgelig 7 epler igjen, det er veldig mye mat, men det går fort, altså. Det går fort med så mye som jeg løper, og så mye som jeg springer, så går det superfort. Og ikke se Johannes, bare gå forbi, lat som ingenting, smil og vink, smil og vink! Og så stikker han av, supert. Da skal jeg få lage meg en inngang her, ser jeg. Skal vi se, andesite, ok, det var ikke akkurat det jeg ønsket, men ok, det fungerer det også. Altså, jeg har veldig lyst på cobblestone, jeg er veldig stor fan av det, hvis dere ønsker å gi meg det, folkens. Men det her orker ikke jeg, jeg må seriøst finne inn noen cobblestone, sånn, jeg orker ikke å grave rattene. Og det her kan ikke jeg, det orker ikke jeg. Skal vi se da, skal vi se om det er noe spennende, en eller passen her. Skal vi se om det er en hule av noe slag. Inni her. Her var det... Unødvendig mye snø, da. Hva er det? Eller kanskje det er bare sånn der? Ja, det er bare sånn der, eller er det noe bak her? Det er ingenting bak her. Ok, men det er jo for så vidt egentlig ganske greit, for nå fant jeg faktisk sten nå, så nå kan jeg lage cobblestone. Det er lovende, det er lovende. Ok, vi trenger 2 for sverd, 3 for pickaxe, da oppe 5, og 3 for 1... en øks. Og 2 til for 1 hoe. Er det noe mer spennende som venter meg oppe her da? Er det for eksempel en kiste eller noe lignende oppe her? Så har det vært veldig kult om jeg kunne fått tak i det nå. Det er litt artig at det faktisk er snø her da. Det er litt artig. Det synes jeg egentlig er ganske kult. Men det ser ut som det er noe... kiste eller noe sånt tema der. Gjør ikke det, svarer jeg det nei. Gjør ikke det. Nope. It doesn't. Jo, det gjør det jo, søren eller. Så snakker jeg om det, så finner jeg, vet du. Jeg skjønte, selvfølgelig. Her finner jeg en driller med... Aha, en driller. Jeg skjønte. Jeg bare skjønte, vet du. Jeg har spilt for mye sånne her maps, altså. Jeg skjønte. Altså, jeg er ganske sikker på at dette er ikke den første gangen. Nei, den siste gangen vi kommer til å finne en kiste. Det kommer til... Det er garantert flere kister som ligger spredt rundt over mappet her. Det er jeg supersikker på.
Jeg litt usikker på når jeg skal ta og legge ut av videoen her, så det har vært veldig kult om dere kunne komme med innspill på når dere ønsker at jeg skal legge ut videoen her. Akkurat nå så har jeg en timeplan på å legge ut hver søndag, men 4 episoder av i en måned, det synes jeg blir litt rønn lite hvis dette er en serie dere synes er veldig, veldig spennende. Så ta gjerne og kom med litt innspill, folkens, på hva dere ønsker, og, eller hvilken dag dere ønsker å se denne serien på. Da blir jeg i alle fall veldig, veldig glad. Så nå skal jeg bare ta og lempe av litt randre materialer her, litt randre ting. Skal vi se, goals kan oppi der, arrows kan ha, bare enchanting, sånn health, raw pork chop, overwork sapling den må ha, peony, raw beef, det den. Jeg må bare ta og lage meg en ovn med en eneste gang, altså. Dette, jeg må bare ta og gjøre det. Og så må jeg ta og bruke litt randre av denne walkwooden her til å smelte, så jeg får et charcoal. Nå kan jeg faktisk altså akkurat ta og lage meg en hoe også. Sånn, en stone hoe. Og da vet du, da er vi oppe og ruller. Da tror jeg ikke det skal gå bedre. Seeds oppe der, supert. Jeg trenger også en bøtte, muligens. Så da må jeg finne iron. Så ja, som dere ser, dette folkens tror jeg kan bli kjempebra. Jeg håper virkelig at dere kommer til å like serien nå. Det håper jeg så absolutt. Skal jeg spise på alle de siste applene mine. Sweet, sweet, sweet. Og så har vi charcoal. Så yes, første episode er ferdig. Jeg må si tusen takk for at du så opp videoen. Likte du den, så ta gjerne og legge igjen en tommel opp. Det har vært veldig kult om du kunne vise støtte. Det har i alle fall hjulpet meg motivasjon og å komme med flere videoer til dere. Det gjør det. Så ta gjerne og legge igjen en kommentar på hva du syns. Ta gjerne og klikk på abonner-knappen hvis du ikke har gjort det. Hvis du har abonnert meg, så har det vært veldig kult om du kunne klikke igjen på en tommel opp. Så ta og følg med på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Brukernavn ser du på skjermen akkurat nå. Du finner linka nedi i beskrivelsen, så det har vært veldig kult om du kunne gjort det. Så får du ha en riktig fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.